Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på den industrielle revolusjonen i serien Naturressurser og bærekraft. Og vi tar utgangspunkt i kompetansemålet Reflektere over hvordan teknologiske omveltninger fra den industrielle revolusjonen til i dag har endret menneskers liv og formet forventninger til fremtiden. Vi skal da se spesielt på forutsetningene. Utvikling av kommunikasjoner og følgene av industrialiseringa. Men først skal vi se en film om den industrielle revolusjonen. Den industrielle revolusjonen. Industrialiseringen i Europa begynte i England på slutten av 1700-tallet og ga store endringer i samfunnet. Den begynte med mekanisering av tekstilnæringen i England. Med nye maskiner som effektiviserte tekstilproduksjonen kraftig. Fra å bli produsert med hjemmearbeid i landsbyene, ble tekstil etter hvert produsert i store fabrikker med kullfyrte dampmaskiner. Samtidig oppsto det en stor jernindustri basert på steinkull, som akselererte utviklingen av nye maskiner og redskaper. I Norge skjedde industrialiseringen først fra 1840-årene og frem til første verdenskrig i 1914. Her var industrialiseringen ikke basert på kull som i England, men på vannkraft og fallrettigheter. Den første industrien i Norge startet opp langs Akerselva i Oslo med Jula Veveri. Her var også noen av de første mekaniske fabrikkene med Akersmek og Nylands Mekaniske Verksted. Den industrielle revolusjonen var en overgang fra tradisjonelt håndverk til industriproduksjon. Etableringen av fabrikker medførte stor etterspørsel etter arbeidskraft. Nye og mer effektive jernredskaper, som blant annet plog, slåmaskiner og treskeverk, effektiviserte samtidig jordbruket og førte til at overflødige folk på bygdene søkte til fabrikkene i byen, og byene vokste kraftig. Denne perioden kalles gjerne det store hamskiftet. Norge hadde i flere tiår verdens raskest voksende befolkning. Industrialiseringen medførte at landbruket endret seg fra selvberging til salgsjordbruk. Det oppsto et stort behov for å fø en større befolkning i byene, og med nye og bedre kommunikasjoner, som dampskip, jernbane og veier, økte både transport og eksport av varer. Reformer og bedre skoleverk ga en bedre utdannet befolkning og økte leseferdigheter. Og vi fikk mange nye aviser og tidsskrifter. Antallet ingeniører, jurister, medisinere og folk med utdannelse i realfag økte også. Samfunnet gikk fra å være et bondesamfunn med lokale, tradisjonelle håndverkere til å bli et bysamfunn med fabrikkindustri, masseproduksjon og stor økning i handel og eksport. Før industrialiseringen hadde man et personlig forhold mellom arbeidsgiver og arbeidstaker. Hvor arbeidsgiver sørget for arbeiderne og familiene deres og hadde all makt. Med industrisamfunnet oppsto en ny arbeiderklasse av eiendomsløse, som etter hvert organiserte seg i arbeiderbevegelser for å forsvare sine interesser overfor industrieierne. I det gamle selvbergede bondesamfunnet fulgte man en syklisk tid etter årstidene. Med industrialiseringen fikk vi lønnsarbeid med fast arbeidstid, styrt av klokken, og uavhengig av årstidene. Det ble økt behov for funksjonærer, både i handel og offentlig virksomhet. Befolkningsvekst og trangboddhet medførte også sosiale utfordringer med fattigdom og sykdom i byene. Det ble opprettet nye industrigrener innen tekstil, jern og metall, og nye kraftkrevende industrisamfunn ble anlagt nær store fosser, slik som Rjukan, Årdal, Sarpsborg, Høyanger og Odda. Industrialiseringen med skipsfart, eksport av tømmer, cellulose, metaller og fisk gjorde Norge til et av de rikeste landene i Europa i 1914. Den industrielle revolusjonen endret transport og kommunikasjon dramatisk, fra hest og seil til jernbane, dampskip, veier og telegraf. Nye transportmidler ga økt handel, varetransport og enklere forflytning av mennesker.
Det ga også tilgang til nye markeder, økt eksport og import av produkter til og fra utlandet og økt globalisering. Industrialiseringen la grunnlaget for dagens globale konsumsamfunn, med økt materiell velstand i den vestlige verden, ofte på bekostning av naturressurser og arbeidskraft i de fattigere deler av verden. Nye samfunnsendrende teknologier ga både velstandsutvikling og store sosiale endringer. Men energibehovet teknologien krevde, var også starten på en enorm økning av utslipp og forurensning fra fossile energikilder, som vi ser konsekvensene av i dag med global oppvarming og dramatiske klimaendringer. NDLA, Nasjonal Digital Læringsarena. Faglig ansvarlig, Inga Berntsen Rudi. Innlesning, kommentarer, Nitro Sound AS. Produksjon, Arkikon AS. CC BY SA. Nå skal vi se på forutsetningene i Storbritannia for den industrielle revolusjonen. Vi starter i jordbruket, fordi parlamentet i Storbritannia, de hadde vedtatt lover i forkant her, som samlet kan si, ulike jordlapper og arealer da, på færre hender. Og det sikret for så vidt mer rasjonalitet i jordbruksproduksjon og mer effektivitet og et overskudd. I samme periode så har også britene altså et befolkningsoverskudd. Og det kan skyldes fred i Storbritannia sammenlignet med andre deler av Europa. Utviklingen av koppervaksinen som sparte mange liv, og spesielt da blant barn. Og kan si den søramerikanske poteten, som nå blir på en måte en sentral del av næringen i Europa, den gir jo da på en måte et viktig kosttilskudd da, og i lavere dødelighet sammen med de andre tingene da. Så med befolkningsoverskudd så får man da et overskudd av arbeidskraft som er tilgjengelig, og som da flytter og søker arbeid da i disse nye industribyene som øker. En annen forutsetning i Storbritannia er det vi kaller forlagssystemet. Før den industrielle revolusjonen så var det en type organisering av arbeidet noen steder, da, hvor et hundretals mennesker fra bondesamfunnet var i arbeid for en kjøpmann. Og da kunne de på en måte produsere tråd, garn og stoffer kan si, hjemme. Altså. Og så ble da på en måte arbeiderne, eller bøndene, da, betalt ut med lønn, mens produktene på en måte ble samlet inn og solgt av kjøpmennene. Når man da på en måte viderefører denne organiseringen i disse nye fabrikkene, så kan man kontrollere i større grad alle prosesser ved det. Og når man også setter inn disse nye dampmaskinene, så skaper det en enorm økning i effektiviteten og overskuddet. Det finnes flere kan si, forutsetninger i Storbritannia. En ting som også er sentralt i at hvorfor den industrielle revolusjonen skjer da i Storbritannia, er selve kan si, investeringsviljen og formen for entreprenørskap. Det fantes ingen tollbarrierer altså mellom landsdeler på de britiske øyer. Det var et godt utviklet banksystem, og det var også et lovverk som på en måte sikret at investeringene ikke falt i feil hender, men ble gitt tilbake til de som investerte. Og dette her ga rom for driftige forretningsfolk og gründere som hadde troen på disse nye fabrikkene. Og en siste ting er jo at Storbritannia hadde kolonier, og var jo på sett og vis en økonomisk stormakt, og slik sett kunne på en måte også nyttiggjøre seg av koloniene som råvareleverandør, men også for å få tilgang da til markedene som oppstod etter hvert der.
Nå skal vi vie litt tid til selve dampmaskinen. Og så kan man spørre seg om det var en ny teknologi, og det var det for så vidt, men det som da skal bli James Watts dampmaskin, den er på en måte en modifisert utgave av tidligere utgaver. Hvis vi ser litt på modellen til høyre her, altså varme, i England så er det jo da kull som blir varmer opp et vann. I Norge etter hvert så fikk vi da på en måte vannkraften som på en måte driver disse maskinene. Og så er det da systemer som gjør, dere kan lese litt om 1, 2 og 3, men sluttproduktet er da en bevegelse her oppe. Og det er akkurat den bevegelsen, den pendelbevegelsen her, da, som driver maskinene. Og så kan man også si at dette her var egentlig utvikling av noe for å løse et problem. Fordi hensikten var på en måte at naturen tok tilbake gjerne av kullgruvene, og det kunne være områder som man ikke kom til fordi det var vann der. Og for å pumpe ut vannet så trengte man på en måte ny teknologi. Og så intensjonen her var jo på en måte å pumpe ut vannet, men det som er poenget er at denne type innretning da, den kan brukes på andre måter, som i industrien, eller utviklingen av jernbane og dampskip. Og så kan man si at dette er jo på sett og vis utgangspunktet for videreutvikling og utvikling av andre type, kan si, sånn som elektrisitet, olje og gass, forbrenningsmotorer. Så dampmaskinen setter i gang noe som for så vidt ikke er ferdig ennå egentlig. Nå skal vi se litt på følgende. Og du kan si Storbritannia var merkantilistisk, det vil si det er en sånn type konge. Kongen styrte og hadde monopoler på handelen. Men fra 1840-årene så eksporteres på en måte denne teknologien. Nå er det flere deler av Europa, Nord-Amerika og andre deler etter hvert, som får på en måte tilgang til det. Fordi britene ser seg tjent med en type frihandel som de da innfører. Og hvis vi tenker litt sånn utvikling, så er det jo da, når vi nærmer oss Første verdenskrig, så er det Tyskland i Europa og USA, kan man si, i Amerika, som er, kan man si, den største industrinasjonen. Så at industrialiseringen, den går videre og fortsatt. Og så kan man også si at dette her fører jo til enorme byer og urbanisering. Og som Manchester i England er da en typisk industriby hvor det bodde få mennesker der, men som hadde betingelsene for fabrikker. Og nå er det sånn at det er ingen som tar ansvar i første omgang om disse byene. Og da ser man jo fort da at dette her oppstår forurensning, giftige gasser som man helt ikke vet hva er, sanitære forhold i byene, rent vann blir jo på sett og vis et alvorlig problem, men det er på en måte ingen som føler seg forpliktet egentlig til å rydde opp i dette her da. Og litt på litt lengre sikt så kan man si at dagens miljøproblemer er jo i stor grad knyttet til den industrielle revolusjonen. Og så kan man også si at i rike land så har, om ikke annet, de lokal forurensning og lokale miljøproblemer er på en måte løst, men ikke i utviklingsland, også i u-land. Og så hvis vi løfter det på et enda høyere nivå, så er jo da på en måte de globale klimaproblemene er jo på en måte en konsekvens av industrialiseringen i verden, og et problem som vi må løse for å holde jorda på en måte på sett vis i balanse. En annen følge er, jeg kan si, klassesamfunnet. Fordi den industrielle revolusjonen, den fjerner på sett vis det gamle tradisjonelle jordbrukssamfunnet,
og erstatter det med kan si, et industrisamfunn, hvor det er på en måte andre betingelser da, for hvem som har makt i samfunnet. Og vi går inn i det vi kaller klassesamfunnet. Og selve industrialiseringen og kapitalismen, som er da en, kan si, en mer sånn global økonomi, og ikke lenger nå en sånn enmannsforetak, det endrer samfunnet og for så vidt også verden. Et lite tips er å søke på NRK skole om kapitalismen og høre han fortelle om, skal si, systemet. For sånn som samfunnet var før, så var folk delt i det som kalles stender, der arven og familien på en måte avgjorde hvilken stand man tilhørte. Det var liten mulighet til å på en måte rykke opp. Fordi det ga lite rom for mobilitet eller bevegelse mellom stendene, og de privilegierte stendene, de rekrutterte seg selv, de gifta seg med hverandre på tvers da, og opprettholdt posisjonen. Men de politiske og økonomiske revolusjonene i opplysningstiden, de, og spesielt av den industrielle revolusjonen, de gjør jo at dette klassesamfunnet kan si, vokser fram og etablerer seg. Og nå er det kapitalen og profitten som er på en måte virkemidlet som definerer kan si, hvilken posisjon man har i samfunnet, og man er sin egen lykkes med. Og vi får på en måte en sånn overklasse av, kan si, som det bildet til høyre her viser, kongemakt, biskopper, altså. Og så får man da rike fabrikkarbeidere og sentrale statlige embedsmenn. Og så får man da en middelklasse som for så vidt er av offiserer, handelsmenn, ingeniørene, advokatene, altså noen, altså de viktige personene da i den industrielle revolusjonen. Og det, altså, vi bruker gjerne borgerskapet om denne delen da. Men vi får også en ny industriarbeiderklasse som ikke gjør annet enn å tilby sin arbeidskraft, og i denne kan si, sosialistiske fremstillingen da, så er det de som bærer samfunnet for alle de andre klassene. Og derfor så er jo oppfordringen at arbeiderklassen i alle land må foreneder. Nå må vi jobbe med noen problemstillinger. Et godt eksempel er å forklare hvordan damplokomotivet og utbygging av jernbanen er et godt eksempel på den industrielle revolusjonen. Og i tillegg så er det viktig å se på hvilke konsekvenser fikk den industrielle revolusjonen for økonomiske og sosiale forhold, og forurensning, miljø- og klimaproblemer.